på en 28 dagers challenge hvor jeg har testet serumet Balancing Skin Concentrate fra Your Good Skin. I løpet av disse 28 dagene merker jeg at huden min er mye mer fuktig. Jeg føler at porene mine er mindre synlige, og at jeg har fått en litt sånn ekstra glød.